Det skal du fortelle meg, Ninni, hvorfor du vil jobbe i nord og ikke i sør, som prest. Jeg vil jobbe i nord fordi at jeg bestandig har sagt at jeg vil nordover og kjenne min, lære min egen landsdel å kjenne. Og jeg har jo en far fra Alta, og selv er jeg fra Tromsø, og jeg bestandig synes at Finnmark er så flott. Og det er virkelig flott. Og det er godt å jobbe her. Både med folkene og i den storslåtte naturen som vi har i Finnmark, så er det bra å være her. Hva vil du si, du er jo nordnorsk, og hva vil du si er det beste ved å... Hva er det beste ved nord? Det er folkene. Det er alle de menneskene du møter i løpet av et år, som gir deg styrke, og som gir deg de skjøre små øyeblikkene som du husker for resten av livet. Du er en annerledes prest, vil mange si, enn mange andre prester, og det vi forbinder med prester, du har tatovering, og du liker mange ting som kanskje ikke andre prester gjør. Oppfatter du det som en, bare som en glede, eller også som en utfordring i hverdagen? Både og. Som regel er det positivt, for det gir deg en glimrende begynnelse på en samtale, når folk kommer med undring. Inn i en samtale, så gir det et helt annet utgangspunkt enn hvis de bare tar deg for gitt.